Ok, da starter vi dagens forelesning. Vi kan slå opp i kompendiet på side 219. Jeg vil bare repetere litt grann fra sist. Side 219, 218 og 219, det er veldig like eksempel. Så slå opp på side 218 først, kanskje. La oss ta det. Jeg skal ikke gå gjennom alle detaljene der, men jeg skal bare repetere en liten ting. Eksempel. Side 218. Der var det en renteformel som vi skulle bruke. Og den renteformelen skal vi lære om mer i neste kapittel, som dreier seg om finansmatematikk. Men jeg bare skriver opp renteformelen nå. Og der og det her er renteformelen. Renteformel. Og der K0 er altså startkapitalen, renta er R, og X det er antall terminer før kapitalen har blitt KX. Så vil jeg nå i samme renne skrive opp eksempelet på side 219, som gikk ut på, om jeg husker det her rett, som var K4 eller K0 1 pluss R opphøyd i 4. Og der var spørsmålet på side 219 at K4 den var 125.000 kroner. K0 var 100.000 kroner. Og renta var R, ja, den var ukjent. Så jeg vil se litt på to eksempler der, for de illustrerer en veldig bra ting, og illustrerer hva vi for eksempel kan bruke logaritmen til. La oss se her. Er noen som husker, hva var vi skulle finne her i denne oppgaven her? Riktig, vi skulle finne antall terminer, men vi skulle finne X. Det er helt rett. Så hvis vi gjør sånn, finn denne, finn X. Og her, hva var det vi skulle gjøre her, i denne oppgaven? Skal vi finne renta, ja. Gitt at vi startet med 100 000, og den blir 125 000 etter 4 år, hva slags rente tilsvarer det? Når vi ser på disse to eksemplene her nå, så ser vi det at vi skal finne den karen der som er langt oppe i etasjen. Og her så skal vi finne den karen der R, som er liksom innenfor en ting som er opphøyd i et eller annet. Det som er fellesnevneren for disse to oppgavene der, det er det at vi ønsker å få den der, hvis vi skal greie å gjøre noe med den der, så må den ned på bakkenivå sammen med oss andre dødelige. Altså vi må jekke ned den karen der, og sette den, om vi vil, få den ned blant oss andre her på jorda, skal jeg til å si. Og samme problemet her, at hvis vi skal løse R, så skal vi løse R alene. Og det å løse R alene, her nå, da må vi få vekk den fireren der. Altså vi må få den også ned på jorda, blant oss, vi holder i dødelige. Så den her må vi også prøve å få ned slik at vi har mulighet til å løse den ligningen der med renta R alene. Og det er en måte å gjøre det på. Det er et kraftig våpen vi har for å greie å jekke ned sånne karer som er høy på pæra ned på jorda igjen. Og det er hva for noe? Logaritmen, ja. Så hvis vi skal skrive det, som en kommentar, og det kan vi enten skrive ned eksplisitt på 218 eller 219, for det gjelder samme plassene. Og nå husker jeg faktisk ikke hva vi skrev sist gang.
på hva vi skrev I en egen formulering. Er det noen som husker det? Vi skrev et eller annet hva slags effekt eller egenskap logaritmen har. Er det noen som skrev det ned? Skal vi prøve å skrive ned det samme en gang til, da, slik at vi får litt konsistent? Ja, kan jeg bare låne igjen med to sekunder, så jeg skriver det samme som før? Så da hovedpoenget her da, at Ln, det får altså den eksponenten ned på bakken. Så hvis vi skriver det her da, på enten på side 218 eller 219, det kan dere velge selv hvor det best plassen, men da skriver det her Ln, eller log. Begge disse to der gjør samme jobben. Så vi kan velge om vi bruker det ene eller det andre, for begge to gjør jobben. Begge to nedjekkere. For eksponenten. Ja, hva eksponenten her? Og hva eksponenten her? 4, ja. Eksponenten x. Eller 4, ned på bakken. Takk skal du ha. Slik at hvis vi blir spurt om dette her I en øving, eller andre sammenhenger, og vi skal finne noe som inni her, eller finne noe som oppi her, Da har vi et kraftig våpen for å få ting ned på bakkenivå, og da vet vi hvordan vi skal gjøre ting. Da det vanlige regler. Skal vi ta og gjøre den oppgaven der veldig kjapt? På side 219. Bare sånn I prinsippet I hvert fall. Vi skal løse R. Og dette kunne veldig vært en sånn visatt oppgave. Vise at R gitt ved pam, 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 pam. Så la oss gjøre det. Da vi på side 219. Skal vi se, 219. Der. K0, 1 pluss R I fjerde, og det den vi skal finne R. Så vi prøver å få alt annet I hvert fall over på andre siden, slik at vi får R alene. Og det første vi kan gjøre da, det å dele på K0. For da stryker vi den mot den, og vi står igjen med det her. K4, K0 lik 1 pluss 1 pluss R. Oppe I fjerde. Når vi har en ligning venstre side eller høyre side, da det lov. Da det lov å ta Ln på begge sider. Det lov. Det en grunn til at du bruker Ln og ikke log? Det et veldig godt spørsmål, og spørsmålet en grunn til at du bruker Ln og ikke log? Nei, det egentlig ikke noen spesiell grunn til det. Ikke du like så godt bruker log. Log gjør samme jobben I akkurat dette tilfellet. Både log og Ln nedjekkere, og den gjør samme jobben. Akkurat I tilfellet her, så spiller det ingen rolle om vi bruker det ene eller det andre. Husk en ting som en digresjon. Tenk meg om.
Husk altså at vi, også regelen, vi gjorde en ting sist gang, som det her. Ln til A delt på B. Og det var noen som spurte, ja, er det det samme som ln til A delt på ln til B? Jeg vil bare skrive det i en sammenheng her for å se litt på det. Er det noen som husker om det, hva den her var for noe? Ja, den her var... Oi, sånn. Ln til A minus ln til B. Og da må vi ikke gå i den fella at det her er ikke lik ln til A på ln til B. For det gjorde vi en test på i går, på tirsdagen gjorde vi ikke det. Teste om det var sånn, og det var det ikke så vi når vi tok et konkret eksempel. Og det her, det står jo i en del av de der reglene som vi har skrevet opp. Vi tok et eksempel på det her. Og her ser vi det. Det er det her. Slik at husk på at ln til en brøkk er det ikke det samme som det her, men det er samme som differens. Hva var ln til et produkt da? Hvis det står A ganger B, da er det pluss. Og hvis det står X opphøyd i en eksponent P, da kommer den ned. Stemmer. Bra. Eneste grunn til at jeg tok hakeparentes der, er å skille seg to parentesene der. Ja, men grunnen til at jeg gjorde det her er jo nettopp det her er en nedjekker. Og en nedjekker, jeg bare tar den karen der og satt den foran, det er jo den nederste regelen der. Det er den vi bruker nå. Nedjekkingsregelen, om dere vil. Kan gjerne skrive på en sånn egen personlig huskekommentar, hvis det hjelper dere. At 121-ligninger er nedjekker-ligninger, om du vil. Det er bare sånn at vi husker på. Alle så er det 1000 reglene som gjelder. Greit. Da har vi ln til det der. Og så gidder ikke å skrive det som inni her, for vi skjønner det, bare for at vi skal gjøre det kort og enkelt. Fireren går foran. Ln til 1 pluss r. Ok, og så tar vi og deler, får vekk fireren da, for vi skal ha r alene, så får vi vekk fireren, og deler vi på fire. Deler på fire. Kansellerer den. Og vi står igjen med ln til det dyre der. Del på fire. Og deler ln til 1 pluss r. Dette betyr at hvis du har en ligning venstre side eller høyre side, så er det lov å ta e på begge sider. Altså hvis du da tar e av venstre side, så er det samme som e av høyre side. Det er fortsatt lov. La oss ta et eksempel, da, et sånn helt trivielt eksempel. Ja. Det er et veldig godt spørsmål, og den spør, kunne ta 10 på begge sider? Altså det han spør om det her er rett. Veldig godt spørsmål. Er dette riktig? Hva tror dere? Ja, det er riktig. Kan noen godt spørsmål, så dette er vel lov. Bra.
Svaret ja, dette lov. Så hvis du gjør det samme på ene sida, så må du gjøre det også det samme på den andre sida. Så uansett hva du gjør med en ligning, bare gjør det samme på begge sider, så er det lov. Ja, det er et godt spørsmål. Hvorfor plutselig velger jeg å ha en E? Jo, for det er et kanongodt spørsmål. Hvorfor velger vi å ta E av en ligning? La oss se, her tror jeg svaret. Vi ønsker å finne renta R alene. Så det betyr at vi må få vekk den L-en vi. For det er jo R-en vi skal finne. Og vi vil isolere L, R og ha R alene. Så den skal være mutters alene, den R-en er nå. Og da må vi få vekk den L-en der, for den er jo et problem. Tirsdagen så skrev vi følgende. E-en og L-en er inverse funksjoner. Det betyr at, i hvert fall som en huskeregel, selv om det ikke er helt offisielt matematisk til å si, så kan vi si at den E-en der og L-en der, den liksom kansellerer hverandre, og så står vi igjen med X-en, dersom vi tar X-en bare inne på vanlige nivåer. Så det er ikke helt komfortabel om vi skriver det, men la oss si at vi gjør sånn og sånn. Så står vi bare med x-en som vi må flytte ned i kjelleren. Så e og ln er på en måte inverse funksjoner, de kansellerer hverandre. Den ene slår igjen den andre. Da har jeg et spørsmål. 10. Hva er det som er en inverse funksjon av 10? Log, ja. Så vi kan skrive her 10 og log er inverse funksjoner av hverandre. Jo, og hvis det er det, men da tar vi bare E da på begge sider av ligningen. Vi tar bare E på begge sider av ligningen. For her har vi en L-en, og da er det E-en som er lurt å bruke. Ja, men da gjør vi det da. Da tar vi E av høyre venstre sida er lik E. E av høyre sida. Så prøver vi det. Dette er en fjerdedel L-en til pam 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 pam. En fjerdedel L-en til K4 K0, er ikke det? Og så er det L-en til dette her. Right? Nå har vi bare brukt det her. Og det er lov. Hvor er en fjerdedel kommet fra? Det er et godt spørsmål. Hvor er en fjerdedel kommet fra? Ja. Du ser her at den fireren der, når vi tar L-en, så er den nye jekkingsregelen, så kommer fireren der nå fremme. Og så vil vi ha fireren som er her på andre siden, så deler vi på fire på begge sider. Så kommer fireren dit, på den siden, men så vil vi ta bort den fireren på den siden, så deler vi med fire på begge sider. Da får vi en fjerdedel der. La oss ta den enkleste siden først. La oss ta på denne. Se på den siden der.
Du kan jo bare sette det opp i eksponenten som videre. Ja, det kan vi her fordi at litt som en huskeregel da, som vi skriver her, at E og LN er inverse funksjoner av hverandre. Slik at det betyr at den der x-en som står høyt opp i eksponenten her, når det er LN og E, så er de inverse, kan du bare sette den ned. Hadde det gått at bare delt på LN der? Delt på LN hvordan? Der nede. Her? Nei. Ja, riktig. Nei, det går ikke. Det er et bra poeng. Det er et bra poeng. Dette er ikke lov. Du skal ikke skrive feil ting på tavla da, så jeg visker det med en gang. Men det å spørre om er følgende. Hvis vi tar LN der, så tar vi LN på den siden. Og så stryker vi den mot den. Det er ikke lov. For det at LN er en, på en måte en funksjon, som du skal ta en funksjon av den der. Slik at da bare stryker du halve funksjonen på en måte. Og det er ikke lov. For LN hører til det som står inni der. Og da kan du ikke bare skrive... Det er ikke gange der, altså. Nei, det er ikke gange der. Det er et bra poeng. Det her spørsmålet er nesten samme spørsmålet som hvis du har en f av x, eller ikke x i andre, og nesten sånn at det du spør om da, selv om det virker litt tullete, men det er et godt spørsmål, hvis du deler her på f, får du den sånn og sånn, så får du liksom x er lik x i andre del på f. Dette er galt. For det går ikke an å dele bare på f-en, på en måte. Hvis du har f av x eller ikke x i andre, så går det ikke an å dele bare på en f. Nei, jeg forstod jo noen du sa som funksjon, men for meg så har det ikke også vært at det bare er LN gange. Ja, nei, det er LN av en funksjon, det er ikke LN gange. Veldig godt spørsmål. Bra. Ok, så har vi kommet så langt. Og da tar vi en karen der. En karen der, altså alt utenom en fjerdedel. E oppe i LN. Ja, men det er jo samme som den tingen der. Da bruker vi den der inversregelen greier igjen, som egentlig definisjonsligninga. Hva er det som skal stå på venstre siden her da? Ja, K4 delt på K0, altså bare det som står inne her. Med andre ord, hvis du har E oppe til LN til et eller annet lureri, K4 delt på K0, så er K4 delt på K0 som skal stå der. Grunnen til at det er opphøyd i en fjerdedel der, er at den fjerdedelen der, den er ikke en del av LN. Den står der for seg selv. Og når den står der for seg selv, så må den forbli der oppe. Ser dere nå at vi er nesten i mål? Hva som gjør at vi er nesten i mål nå? Ja. Ja. Eller det vi kan gjøre, vi kan bare flytte eneren over, slik at vi får R helt mutters alene. Og så bytter vi om rekkefølgen bare, så ser vi at R er lik K4 på K0, en fjerdedel minus 1. Enig? Enig? Og nå kommer tallet, og dette kunne vært liksom vis at oppgave. Vis at R er gitt ved det her. Og da starter vi her. Og så gjør vi om regningen her, og så kommer vi hit nå. Og så kan vi sette inn tall. Nå kommer tallet. For nå er formelen, og så kommer tallet som er 125. Delt på 100.000. Minus 1, og da ser vi her 1, 2, 3 125 delt på 100, hva er det? 1,25 opphøyd i en fjerdedel, og en fjerdedel er det samme som 0, riktig, det er 0,25,
Så ta 1,25 oppveid i 0,25 minus 1. Hva får dere? Kan dere gjerne bruke kalkis på, selv om det står i kompendiet. Så bruk kalkis på det der. Ta fram kalkisen alle sammen. Og regn det her ut, for dette er det jeg forventer at dere skal beherske på en kalkulator. Sett inn tallet. Ja, stemmer. Bra. Er det et fornuftig tall? Er ikke det fryktelig lite rente da? 0,0, det er jo fryktelig lite rente. Ja, må gange med 100, ja. Du må gange med 100. Og da er altså renta 5,74%, og det var det ok, ikke? Det var det bra rente. Det tror jeg er bra rente, i hvert fall i dag, etter dagens standard, så er det bra rente. Ok. Den oppgaven her har vi gjort før, på side 39 eller noe sånt. Og i del 1 da, så er det sikkert ingen som har den, så det trenger vi ikke å tenke på. Men jeg også husker hvordan det ble gjort. Nei, kan hende at det er noe tull med sidetallet da. 34 var det, ja. Jeg skal slå opp for dere, så dere slipper. Her var det kvadrat, generalisert kvadratrot og potensa. La oss se på det her. Her har vi ligningen vår. Og så tok vi og delte på K0. Dette gjelder. Hvis du gjør det samme på ene siden som andre siden, så er det lov. Så det er lov å opphøye venstre siden i en fjerdedel, og det er lov dersom, hvis og bare hvis, du opphøyer også høyre siden med en fjerdedel. Og hva er vitsen med det da? Hva er vitsen med å opphøye det med en fjerdedel da? Ja, da ser vi det at da blir det opphøyde 1. Opphøyde 1, da kan vi liksom bare ta vekk parentesen, for det er samme som x i første, da skriver vi bare x. Så hvis vi opphøyer i en fjerdedel, så får vi ikke den fireren som var høy på pæra. For det er det den businessen her dreier seg om, å få ned det som er høy på pæra og jekke ned på bakkenivå. Det er businessen, og en måte å gjøre det på er det her. Dette er et kraftig våpen i den sammenheng. En annen måte å gjøre det på er det her. Opphøye i, ikke fire da, men en fjerdedel. Rett og slett fordi at fire ganger en fjerdedel er en. Og da får vi R alene, sånn som dette. Så her kan dere velge hvilken metode dere synes er enklest. Hvis det ikke står noe eksplisitt i oppgaven at du skal gjøre den ene metoden og ikke den andre, så kan dere velge. Ikke sikkert at dere har tenkt så mye på det, men hvem synes at denne LN-greia her er enklest? Opp med han. Noen få, to-tre stykker. Ok. Hvem synes at den her er enklest? Opp med han. Ok. Greit. Det var de fleste. Hvis det ikke står noe, så kan dere velge på eksamen og på øvingene. Hvis det ikke står noe, du skal bruke en eller andre metoden, så kan dere velge. Bruker du å skrive? Det vet jeg ikke enda. Det vet jeg ikke enda. Ja.
det tilfelle hvor du har et eller annet opphøyd i x, så må du bruke ln, ikke? Ja, den spør om at hvis du har noe opphøyd i x, så her er det ikke noe valg, og det er et veldig godt spørsmål. Her har du ikke noe valg, for det er opphøyd i 1 over x her nå. Da får du bare x over på andre siden. Altså det han sier da, her nå, det er det at du har lov å ta venstre side 1 over x, er lik høyre side 1 over x. Og her er det x'en vi skal finne, og her må vi for enhver pris ha x'en jekka ned. For det er den vi skal finne, så her er det bare ln-metoden som funker. For her skal vi finne et uttrykk for x'en, og da må x'en ned på bakken. Her gikk begge metoderne, for her vil jeg bare ha vekk den fjerdedelen, altså få den bort. Og det går an å få bort en fjerdedel, slik at det bare blir en ener. Rett og slett ved å bruke det faktum at... Så her skal vi egentlig bare få den der bort ved, til en ener. For en ener, da trenger vi ikke tenke så mye mer på det, for en betyr ikke noe, skal jeg til å si. Så her, derfor kan vi bruke begge metodene her. Mens her skal vi faktisk finne den der, som står oppi der. Og når vi faktisk skal finne den som står oppi, høyt oppi etasjen, da har vi ikke noe valg. Da må vi bruke LM for nedjekkingsmetoden. Greit. Spørsmål? Ja. Ja, la oss se på den en gang til. Det er et godt spørsmål. Og spørsmålet er, hvor kommer den en fjerdedel fra? Det er et godt spørsmål. La oss se om vi greier å rekonstruere hvor den kommer fra. Her er startpunktet, som er altså renteformelen etter 4 terminer. Så der har vi et 4-tall. Right? Så vil vi ha den fireren der nede på bakken. Og få fireren der høyt opp fra og nede på bakken, da bruker vi ln. Så da kommer den fireren der nå, da kommer den dit nå. Så da den fireren som opprinnelig var oppe i etasjen, den blir nede på bakken i det øyeblikket vi tar ln, nedjekkingsfunksjon. Så da kommer den ned dit. Så da står det sånn. Så har vi ln pam pam, eller ikke 4 ganger ln pam pam. Men så vil vi ha den fireren på andre siden. For vi vil ha det der så alene som mulig. Og da deler vi på 4. Så vi deler på 4 der, og deler på 4 der, og da kansellerer den mot den. Og så er det ln delt på 4. Men ln delt på 4, det er det samme som en fjerdedel ganger ln. Er dere enige i det her, at ln pam pam delt på 4, det er samme som 1 delt på 4 ganger ln pam pam. Kjøper dere den? Der er den fjerdedelen som vi blir dragende med resten av ligningen. Du kan bare dra det opp i luften, hvis jeg alt sammen vet at det er noe... Dine e-regler. Er det bare e-regler som sier at du skal gjøre det? Det som er spørsmålet nå, er det at når vi kommer hit nå, så sier vi at, ja, det som er spørsmålet her, om vi kan dra ting opp i lufta. Men når vi kommer hit, så skal vi isolere R og få R alene. Og når vi skal få R alene, så må vi få vekk den ln-greia. Jo, men den inverse funksjonen av ln-funksjonen, det er jo E. Slik at hvis vi tar denne ln-greia her, og så tar E på begge sider, sånn som ta, da liksom tar vi livet av ln på en måte. Da forsvinner ln. Da kan vi nesten stryke det, som i hvert fall som en huskeregel. Så hvis vi har en ln og vil ha bort en ln, da tar du bare E på begge sider. Sånn som det her. Har du en ligning venstre side lik høyre side, så tar du E av hele venstre side, er lik E av hele høyre side.
Skal vi bare ta en triviell ligning i den sammenheng? La meg bare ta en triviell ligning i den sammenheng. Favorittligningen min er 7 er lik 7. Altså det er nesten et tomt utsagn da. Og dere er enige da at dette er det samme som e opphøyd i 7 er lik e opphøyd i 7. Den kjøper dere. Right? Så vi tar 7 er lik 7, det er et tomt utsagn, men bare for å illustrere et poeng. Så hvis 7 er lik 7, det er det jo da, så er e opphøyd i 7 selvfølgelig det samme som e opphøyd i 7. Altså jeg tar e opphøyd i venstre sida, og så tar jeg e opphøyd i høyre sida. Ja, men hvis det ikke står 7 da, hvis det står ln til 13 er lik ln til 13. Da blir det her ln til 13, ln til 13. En gang til, jeg forstår ikke spørsmålet. Nå er jeg ikke bare satt inn ln 13 på kvadratet, hva finner du svaret der? Det er et svar, ja, det er et tall. Ja. Så hva er det tallet? Vi kan bare skrive det opp. ln til 13. ja, det er nok det. 2,6. Så det som står her egentlig, at venstre side og høyre side, det står at 2,6 er lik 2,6. Og det er et tomt utsagn da, men just to make a point. Ok. Men e av 2,6, det er jo samme som e av 2,6. Altså det som er hovedpoenget her er at uansett hva som står der, hvor det står noe her er lik noe annet, og de noe tingene er lik, så e opphøyd i noe, og så samme som e opphøyd i samme noe. Ja, altså, det kan du si da. Hvis du ganger ikke med, men du tar eksponensialfunksjonen på begge tider. Nesten som en operasjon, altså, kan du si. Sånn som det her, at du har bare en vanlig ligning. Og så er det at vi tar e, og så tar vi den opp i himmelen. Så e opp i 2 opp i himmelen. Så hvis det er likhet her, så er det også likhet her. Så, eller skal vi ta et eksempel da. Skal vi ta et konkret eksempel? For akkurat det der. For det her er såpass viktig. Og dere er enige i det at... ja, da tar jeg 3, legg 3 da. Enige? Dere er enige, skal vi ta 10 nå? Og så tar jeg 10 i tredje. Det er det samme som 10 i tredje. Enige? Men 10 i tredje er det samme som 1000. Så det er 3, legg 3. Det er samme som 1000 lik 1000. Det er liksom det ene impliserer det andre. Slik at det vi har gjort her, vi tar bare 3-eren og så flytter vi den opp i himmelen med 10 som grunntall. Og hvis vi gjør det på ene siden, så må vi gjøre det samme på andre siden. Men 10 i tredje, det er jo 1000 og 1000. Så da ser vi at det er også likhet her. Det stemmer her, for det stemmer der. Ja. Spørsmålet er om vi kan bruke 2,7 i stedet for e. Svaret er ja. Dere kan bruke 2,7 i stedet for e, men jeg vil ikke at dere skal det. For det er mye mindre skrivearbeid. For e, det er egentlig det tallet her. Ja, det er ikke sikkert, ja. Det er egentlig det tallet der, hvis dere ser dette. Oi, sant, det er 2,7, og så er det uendelig med tall bak, så da blir vi ikke ferdig. Så derfor så går vi inn en deal, at i stedet for å skrive kjempestore tallet der, 2,7 etter en lurig, kjempelangt tall, så skriver vi bare e, og det er en fair deal, vil jeg si. Så svaret er, e er det samme som 2,7, pam, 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 men bruk e. Bruk e. Spørsmål?
Da slår vi opp i kompendiet på side 220 slår vi opp på. Og det vi må ha brukt allerede litt i øvinga, det er det at den deriverte av LN skal vi se. 4,5 deriverte av LN. Hvis du har en funksjon f av x, og så er det lik LN til x. Så skal vi finne en derivert av den der, altså brattheten til den der. Skal vi finne en derivert av denne, hvor er det vi skal starte hen da? Vi skal ikke gjøre den grenseverdien, men jeg vil at dere skal vite hvor skal vi starte hen, hva er jordas opprinnelse i den sammenheng. Definisjon, ja. Det er helt rett. Det blir helt rett her i salen. Hvis vi skal starte med å finne en deriverte til en funksjon, kommer vi alltid i mål med å bruke en definisjon. Dette er en funksjon. X minus LN. Hva er en derivert av den der? Skal finne en derivert av denne. Tar du først å derivere denne, den er jo enkel. Derivert av x er 1, ja. Minus. Så tar jeg bare og gjør sånn i noe. Et lite mellomsteg. Og så må vi derivere den andre. Right? Den var litt vanskeligere. Først tar du derivere den ene, minus derivert av den andre. So far, so good. Enig? Men søren, hvis det hadde stått LN til x her, da hadde det vært enkelt. For da vet jeg at det er bare å ta 1 over x. Men her står det ikke x, det står x i andre pluss 1. Betyr det at vi bare kan sette 1 over x i andre pluss 1 da, i kjelleren? Og så kan vi bare skrive er lik 1 minus... Og så 1 over x i andre pluss 1. Men vi ser da at vi er nesten lik den funksjonen der, ln x. Men det er litt mer forstyrrelser inni her. Men om det hadde vært det. Så hvis vi døper noe om den karen her. Døper om den karen der til u. Da
Da skal vi derivere L-en til U. Og det er jo bare 1 over U. Men det å gjøre den omdåpen her, hva slags pris må jeg betale da? Ja. Er det noen som husker kjerneregelen da? Nå har det vel ikke så mye plass igjen, jeg skal prøve å skrive det her. At hvis du har en funksjon f av x derivert, så er det samme som g derivert av u, u derivert. Det var kjerneregelen. Så det betyr at da skal vi ha ln til u derivert gange u derivert. Og hva er en derivert av ln til u? Det er jo bare en del på u. Gange, og hva er en derivert av u da? 2s. Ja, men kan vi bare sette stor strek der? Sett inn for u, for hva er u? Og så det vi gjør nå, nå kan vi bare sette den karen der opp dit, sant? For den gange 2, når det står gange 2 der, så betyr det at 2x er i den øverste etasjen. Så vi kan bare skrive 2x delt på u, som er x i andre, pluss 1. Skal vi se en liten ting her. Følg med på følgende. Skal vi se hva det ble da? Ja. Dette er øvingen vår, som mange lurte på. La oss for eksempel se på denne. Hvis det der hadde stått bare f av x lik ln til x, ln til x sånn som der, da er bare en derivert lik 1 over x. Men det gjør ikke det, det står noe annet om lureri og mikmak inni parentesen der. Ja, men hvis vi kaller det bare for u da, alt det som står inni her, nei, han vil ikke den her helt. Ja, dere skjønner hva jeg mener. Akkurat inni der, kaller det for u, da blir det her f'en, eller bare lik ln til u. Og en derivert til ln til u er jo veldig enkelt, for det er bare 1 over u. Men da er u'en 2x i femte pluss 5x pluss 1. Ok, skal vi ta oss en pause? Ja.